husen er 100% on point, men jeg sitter nå på gulvet faktisk. Jeg ville ha med dette her an i juletrøyet mitt. Så blir det så her, ja. Så, siden jeg er veldig etterspurt at jeg skulle gjøre en hva jeg fikk til julevideo, så tenkte jeg å gjøre det nå. Altid den samme disclaimeren. Jeg gjør ikke denne videoen for å skryte over at jeg har fått gaver, og kanskje dere ikke har fått så mye, eller sånne gaver, eller hva enn det må være. Jeg lager det fordi det er veldig etterspurt, og uansett om du får julegaver eller ikke til jul, så er jula en helt fantastisk tid. Og til dere som ikke feirer jul, så håper jeg dere har en fin ferie. Og jeg ville bare si at jeg ønsker dere alle veldig godt jula, og det er veldig kjipt til dere som ikke liker jul av en eller annen grunn, og jeg håper at dere får det bedre, eller at dere har noen dere kan være med i juletidene. Jeg tenker ikke så mye på gaver i jula, jeg tenker mest på mat. Men, og det å være med familien og kose seg med den, og liksom... Ja, juletid er for meg familietid, om jeg kan si det sånn. Ja, jeg ville bare si det at jeg håper at alle har en fin juleferie. Har tilbrakt den supert. Nå har jeg tenkt å hoppe rett inn i julegavene jeg fikk, siden veldig mange har ønsket det, og da vil jeg selvfølgelig tilfredsstille mesteparten av dere. Så jeg fikk litt penger. Det er alltid ting jeg... Det er alltid noe jeg får til jul, fordi det er kanskje mange som synes det er litt vanskelig å gi gaver, så de gir hele penger. Og jeg setter utrolig stor pris på alt jeg har fått. Og etter det, jeg tror vi kan ta klær. Der er liksom det kjedelige å se på, om man kan si det sånn. Jeg synes ikke det er kjedelig å se på, men bløte pakker har fått en eller annen sånn her dårlig... Ja, ja. Ok, så det første jeg fikk var denne pysjen. Og det er en sånn One Piece... ting fra Kubus, så det fikk jeg. Og så av farmor og farfar så fikk jeg først en lue fra Adidas. Sjokk! Sjokk! Big shocker! Jeg har jo en blå lue fra Adidas fra før som jeg elsker. Og jeg tror... Nei, det er ikke samme type lua, men jeg elsker uansett luer. Og det er noe jeg faktisk har litt veldig lyst på nå i det siste. Masse luer, fordi jeg vet ikke, den caps-perioden min er litt over. Og nå er det over på luer, fordi det er kaldt. Ja, så jeg fikk den her. Og den er veldig fin, og hva skal jeg si? Veldig god og deilig, og den er akkurat passe varm. Har prøvd den. Og så fra farmor og farfar så fikk jeg også en hettegenser fra Monki. Den ser sånn her ut. Sånn. Den her er dritkul. Jeg elsker fargen. Jeg har aldri hatt noe sånn... Jeg har aldri hatt noe klesplagg i den her fargen, tror jeg. Den er fra Monki og er i small. Ja, den er litt sånn oversized. Jeg tror det er meningen at den skal være litt oversized, fordi small er jo... egentlig ganske lite, noe jeg tenker sånn. Ja, nei, jeg bare synes den var veldig kul, fordi det var liksom en farge jeg aldri har brukt før. Litt sånn sennep, kanskje ikke sennep. Vanskelig å forklare, litt sånn oransjebrun. Og så fikk jeg også en bukse fra Monki, og det her er High Relaxed. Ja, jeg tror det er det de heter. Kimono Mid Blue. Og det er sånne boyfriend-bukser. Vanskelig å vise, men det er boyfriend-bukser, eller girlfriend-bukser. Bare at de er ikke noe hull i seg. Som jeg synes var veldig deilig, for nå som det er kaldt, så orker jeg ikke gå med masse hull i buksene mine. Da må jeg ha ullstilongs under. Og jeg har bare rød ullstilongser og rosa, og det ser veldig dumt ut. Så de her er i størrelsen 28 i livet, altså. Passer veldig bra, og ja, jeg synes de er veldig fine, og akkurat passer på leggen. Og så fikk jeg en push fra Kubus, fra, jeg tror, tante og onkelen min, og fetterne mine. Sondre og Lukas, og kusina mi, Maja. Ja, det husker jeg. Det er i hvert fall et vanlig push-set fra Kubus. Og her er det i medium, og jeg bruker jo som sagt small, men medium er veldig bra, fordi da er det stort og deilig å sove i, ikke sant? You got me there, Olsen. Så kan du åpne da. Følger med sånn til å ha over her når man skal sove. Og så er det en genser, som er helt grå. Helt vanlig, grå, fin, myk genser. Og så er det en push-bukse som ser sånn her ut. Har sånn... deilig snøre i livet. Jeg tror den er litt for stor, men den har jo snøring i livet, så det går nok fint. Den gleder jeg meg veldig mye til å bruke, for jeg elsker å bruke push i jula. Og så, nå kan vi gå over til det som ikke er klar, for nå er det ikke noe mer klar. Siden jeg har kjøpt meg bil, og jeg har bil nå, så venter jeg bare på lappen, ja. Den er ganske gammel, den er, det er en Yaris fra 2006. Den har startknapp, det er veldig bra, men den har ikke noe AUX eller USB eller sånne ting. Så da fikk jeg en DAB Plus radio, eller DAB Plus adapter da, så jeg kan få DAB radio i bilen. Og den fikk jeg onkelen min, han jobber på Toyota, så han vet hva jeg trenger. Det er en sånn man kobler til via radiosignalet, tror jeg. Og da kan jeg høre på musikken min, og så kan jeg høre på DAB-radio og alt sånt der. Og det er veldig bra, for det trengte jeg. Veldig fornøyd, for jeg har vært litt i tvil om hvordan i short jeg skal høre på min egen musikk i bilen min. Det er noe AUX, eller Bluetooth, eller noe sånt. Da har jeg det i boks. Bokstavlig talt, i boks. Det gjør så vondt i beina å sitte her. Alt for YouTube, ok. Hans Ivar, tror jeg. Så fikk jeg en sånn her. Det er egentlig en lysstake som man skal sette sånn, så skal stå sånn tøyt lys her. Men jeg tenkte at den bare er veldig fint å ha
pynte på rommet. Og den her sa jeg til mamma at jeg ønsket meg. Så den synes jeg var veldig fin. Det er en sånn juledekorasjon. Man kan også bruke en ikke-jul, tenker jeg. Og så, av Andreas, så fikk jeg et... et sånn stort duftlys fra Rituals. Hanna, Rituals. Det her er Holy Basil. Jeg tror det er det den heter. Hello big. Look. Look how big. Og den lukter seriøst spa. Den lukter dritgodt. Den lukter liksom litt sånn krydder på en måte. Bare mange friske krydder med masse søtt også i tillegg. Veldig vanskelig å forklare hva den lukter. Men den lukter helt himmelsk altså. Dette er godt. Så der slo Andreas på stortrommet, for å si det mildt. Den var dritfin. Jeg skal seriøst tenne det her, altså, med en gang. Og du ser liksom hvor svært lyset er. Tusen takk, jeg har alltid hatt lyst til å bruke noe fra Rituals, fordi Hanna var dine. Jeg skryter så mye av Rituals, så da måtte jeg selvfølgelig. Også fra Andreas så fikk jeg Urban Decay Naked Ultimate Basics All Matte All Naked. Jesus, for et langt ord. Den her øyenskyggepaletten fra Urban Decay. Og det her er masse basic matte farger. Se på der. Altså pakninga, bare snakk om pakninga. Og inni så har den et stort fint speil. Og så har den alle de her dritfine matte fargene. Og det er liksom mange kalde, og så varme, og så alt mulig oppi her. Og det er alt man trenger egentlig av matte farger, synes jeg. Og jeg har til og med kikket på det her lenge, og ønsket meg det. Og jeg sa ikke til Andreas noe jeg ønsket meg. Jeg sa egentlig bare sminke og skjønnhet og sånne greier som det der. Dere ser hvor mange farger det er. Det er dritfint. Og som sagt, jeg ønsket meg det lenge. Eller jeg har kikket på det veldig mange ganger, men tenkt sånn, jeg har mye sminke. Så tusen takk, Andrea. I love you. Og så fra Ingrid, Bjørn og Kari, som er altså foreldrene til Andreas pluss søstra, så fikk jeg først en bag. Sminkebag fra Day. Alle vet vel hva Day er. De fleste har vel de Day-skolebagene. Jeg trodde jeg hadde nok sminkebagger. Når jeg tenker meg om, så har jeg ingen som er store nok til å ta både sminke og toalett. Saker, for jeg må alltid ha to sminkebagger med meg. Så da passer den her perfekt, så jeg ønsket meg faktisk bag fra Day før, eller skolebag og sminkebag. Nå fant jeg ut at jeg har jo ønsket meg det i over et år. Og jeg elsker fargen, jeg elsker lilla. Nei, den er helt perfekt. Tusen hjertelig takk. Og så oppi der så fikk jeg også en badebombe fra Lush. Det var også vanskelig å gjette hva som var oppi, for det lukta veldig Lush. Lukter så godt. Og det her er en badebombe jeg faktisk ikke har prøvd før. Den ser sånn her ut. Dritfin. Den tror jeg det blir party i badekarret når jeg bruker denne. Og så fra katten min. Ja, vi får gaver fra kattene våre. Eller egentlig mamma og pappa, men ja. Fra katten min da, så fikk jeg Victoria's Secret sin Pure Seduction. Sin Body Splash. Vet dere det? Body Splash. Dette er min 6. eller 7. eller 8. Body Splash fra Victoria's Secret. Og jeg elsker dem. Og dette er seriøst den beste lukta jeg lukta av alle de jeg har nå. Og jeg anbefaler dem sykt. Den lukter liksom skikkelig søtt, men friskt. Så det blir liksom ikke sånn, herregud, jeg stinker. Og det her er Red Plum og Fresia. Så jeg elsker disse her body splashene tingene fra Victoria's Secret. Jeg har så mange av dem, som sagt. Så tusen er katten min. Og så fikk jeg også Slottsfjell pass av foreldrene mine. Jeg fikk ikke alt. 2700 tror jeg for 4 dager. Så jeg fikk 1000 kroner av dem da. Så da blir det sånn halvparten nesten. Og så av Andreas også så fikk jeg en natt på Faris bad. Og... jeg elsker Faris bad, og så var vi der nå, enten før høstferien, så var vi der en natt. Nei, det er kjempedeilig. Tusen takk, Andreas, jeg gleder meg. Fra tante Grete, og det er ikke tanta mi, det er tanta til pappa. Ja, det er tanta til pappa, men vi kaller hun tante Grete. Så fikk jeg Mask of Magna Minty fra Lush igjen, fordi den fikk jeg i fjor også til jul. Og den har jeg brukt opp så å si, det var litt igjen, og det som er den er veldig tørt. Så til dere som ikke vet hva det her er, så er det en... face and body mask. Masse mynte i. Mynte? Mynte heter det kanskje. Den er sånn grønn. Deilig meny. Altså den andre er jo helt størkende i forhold til den her. Samtidig skrubber huden, men fjerner liksom kviser og sånne ting. Og alt fra Lush er ikke dyre... eller alt fra Lush er... cruelty free, altså de tester ikke på dyr. Det her er organiske, eller liksom sånn naturprodukter. Veldig glad i denne maska, det er min absolutt favorittmaske. Tusen hjertelig takk. Og så da av oldetante. Jeg er ikke helt sikker på hva en oldetante er. Tante til farmor. Da fikk jeg først en badebombe fra Lush, Avobat. Og den ser bare sånn her ut. Det er en sånn veldig, og den lukter veldig... jeg vet ikke hva den lukter, men den lukter sånn litt sterkt, om man kan si det sånn. Ja, det står bare Lush. Tusen takk. Så fikk jeg også av oldetante Naked Basics. Naked 2 Urban Decay Basics. Bare Naked Basics. Og så har du Naked 2 Basics. Dritvanskelig å åpne opp. Ja, det er bare et helt perfekt
perfekt øyenskyggepalett for liksom å reise og ta med seg. De har liksom alle de perfekte, matte, naturlige, basic fargene som man trenger. Jeg har de på øynene mine nå, jeg vet ikke om man ser det, men det er bare veldig soft og mykt og matt, og jeg elsker det her og det jeg fikk av Andreas, og jeg elsker pakningen. Nei, det er superperfekt for dere som ikke orker å ha med dere masse store øyenskygger og... Ja, så det var egentlig det. Jeg, for de pengene jeg har fått i jul og sånn, så skal jeg kjøpe meg et GoPro 5-kamera. Jeg ønsker meg GoPro så lenge, og jeg har aldri hatt et eget, jeg har bare lånt av folk. Så nå så er det jo bare 2 uker til jeg har bursdag. Altså, jeg har bursdag 7. januar, så nå er det snart ny gang på å åpne nye pakker. Jeg vil bare si tusen hjertelig takk til alle gavene jeg har fått, og tusen takk for den så fantastisk julaften. Dere som var med på hjørnet, fantastisk. Og så håper jeg dere også hadde en fantastisk jul. Gjerne gi denne videoen en like hvis du likte den. Og så ønsker jeg dere en masse god jul og god ferie, om jeg kan si det sånn. Tusen takk for at du så på denne videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!